and welcome to today's English lesson. We have been working on the space and the universe this week, and we are going to continue doing that today. We are starting with page 168 and looking at the picture, looking at the headlines, we are going to prepare our brain on what we are going to read. So, look at the pictures and the headlines and think it through. Then, let's see. Listen or read the text twice. Practice the new words on Quizlet. Take the test on Quizlet and tell me how it went on OneNote. And then watch these films. So, I'll take it in Norwegian. Vi fortsetter med samme tema. Det handler om verdensrommet. Og vi øver på lesestrategien om å se på bilder og lese overskrifter før vi starter å lese. I dag er det side 168-171. Se på overskriftene og bildene. Les eller lytt til teksten 2 ganger. Dette er en treertekst, så det er litt vanskelige ord kan være. Så hvis du ikke skjønner alt, så er det helt greit. Derfor har jeg sagt at dere trenger ikke oversette den, men hvis dere forstår hovedinnholdet, så er det greit. Øv på de nye ordene som du skrev inn på mandagen på Quizlet. Og så skal du ta gloseprøven hjem til deg selv. Du kan ta den flere ganger. Og du husker den siden som jeg opprettet på OneNote? Under fredag så svarer du på hvordan det gikk. Og så kikker du på de filmene her. Den ene er om E.T. Det er en film som var veldig populær når jeg var ung. Og så kikker du på den sangen her om solsystemet. Da håper jeg du har lært litt engelsk denne uka her ved å høre om astronauter og litt om verdensrommet. Ok, lykke til i dag også.